Och i det, jag vet inte om jag har tänkt över den titel vi har satt på den här dagen. Sannheten övervinner mörket. På en måde så har man tagit samman två sån. Sannhet brukar ju att hänga samman med lögn, gör det inte? Och mörket brukar hänga samman med ljus. Och så har vi tagit en ting för värst och satt samman. Och det ska vi också komma lite tillbaka till. Men jag tror, måske att hvis jag säger att vi lever i lögn, så tror jag vi känner, nej det gör vi ju inte. Men någon kan känna att jag lever i ett mörke. Det är någon ting i mig, alltså nu är det riktigt gott solsken utanför. Och vi lever, och väldigt ofta när vi ser andra människor, så ser det riktigt gott ut med mig. Jag är en person, andra människor har alltid synt att det ser riktigt gott ut med mig. Jag är god till att kommunikera, jag kan gott lide att träffa nya människor. Jag kan gott hilsa på nya människor, och så har jag alltid varit. Jag kan huska när jag var 18 år gammal, så en av mina väninnor, hon kunde inte förstå när jag sa att jag kände lite svärt på insidan. Ja, men det kan jag inte förstå. Du är alltid så bli. Det är alltid, det är alltid att allting i ditt liv hänger gott tillsammans. Så tänkte jag, ja, no. Men det är inte det jag känner. Jag känner på en sån mörke inne i mig. Och jag har ingen doktorutdannelse. Jag kan inte säga att jag har en utdannelse inom psykiatri eller psykolog eller någon av de här tingarna. Men vid Guds nåde så har jag fått lov till att vandra från jag var ganska ung där jag sa till Gud, det må vara något mer. Det må vara möjligt att leva. Ja, jag visste att jag var frälst. Jag visste att jag hade tagit emot frälsens gåva. Det var inte något jag hade förtjänat, det var på väg till himlen. Det visste jag, jag hade en sån visshet i mitt inre om att ja, jag är frälst. Men Gud, det må vara något mer. Jag känner på sånt mörk, jag vill så gärna leva ett liv där jag känner som fred, som glädje. Jag hade läst om det i Bibeln, men jag hade inte sett någon människa där levde i det. Som i min förståelse. För jag mötte jag min man, och så var det bara, wow, vad är det med dig? Det är nog med dig. Det är inte jag har förtagit i mitt liv. Och det att möta han startade en räcka i mitt liv där har gjort sig i det. Jamen, det är där ting, jag är inte fullkommen. Jag är slet inte perfekt. Det är många ting jag vill göra förkert. Men själv också när jag gör ting där förkert och andra människor måske avvisar mig, så kan jag likväl känna dypt här inne i mig, så har jag det gott. Jag kan känna, jamen jag har det gott. Jag har Guds fred, jag har Guds kärlighet. Och den upplevelsen där, att när livet är riktigt svårt, när ting utforskar, när ting sker med mig, där inte är nämnt, så kan jag likväl känna att det är något här inne. Det är bara ved. Att Gud, han är den största, och han är den där älskar mig. Och han är den där vill köra mig och hjälpa mig att komma igenom det här. Och själv när det är som svårast, så vet jag att jamen, det är gott att leva. Jag är tacknämlig för livet. Jag måste inte tacknämlig för allt det frågor i mitt liv. Men jag är tacknämlig för att jag får lov till att leva. Så därför så har jag sagt att jag tror fler människor genkänner att det är ett mörke som vi vill komma ut av. Det var mitt utgångspunkt för att starta hela mitt liv då jag var teenager. Så kände jag Gud, det må vara något mer. Och så är jag så tacknämlig till Gud för att jag startade att söka han och inte många andra ting. Men jag startade riktigt till att bara söka Gud. Och jag tror måske det är många svar i psykiatri och psykologi och de här tingarna. För det kan jag inte så mycket till. Men jag vet att alla ting man tränger till, det är där boende är. Allt man tränger till är hos Gud. Och det är mitt vittnesbörd, att allt jag tränger till, oavsett vad jag har följt för, så kan jag finna det hos Gud. Men jag ska lige pröva idag och hjälpa, eller fortälla lite om vad jag har funnit. Den ting där har hjälpt mig att bli fri. Den ting där har hjälpt mig att komma ut av det här mörket. Och den första tingen där, det är sannheten. Så de två bibelverserna där jag har sagt. Först vill jag att vi ska bli eniga om en ting. Det står ett morsomt bibelvers i Amos 3:3. Vi tränger inte slå upp det. Men det står, hvordan kan två gå i samman om de inte är eniga? Är alla eniga om att Gud, han är suverän? Han är allvitande, han vet alltid vad det är bäst. Är ni eniga i det? Ja. Så är spörsmål nummer två. Vill I så vandra samman med han? Ja. Men vet ni vad I må göra så? Hvis Ronald och mig ska till Köpenhamn. I vet alla att Köpenhamn är
Der går ned mot Veile, og så tar man måske veien videre derfra. Og så er det måske nemt herfra, går man først til Brande, det er den nemmeste vei. Hvis vi skal ta til København herfra, hvor går man så først? Da tar man til Herning. Ok, så Ronald, skal vi gå vi tar til Herning. Ja, så går vi til Herning. Og så når vi kommer til Herning, så tenker måske jeg, ah, men det da, ah, trals det her. Jeg vil lige tage en anden vej. Jeg vil gerne se Aalborg. Jamen, det vil jeg gerne. Jeg har hørt det rigtig godt op i Aalborg. Men veninde og mig, hun har studeret i Aalborg og fortalt det rigtig godt i Aalborg. Så jeg siger, Ronald, ja, jeg ved, vi skal til København. Jeg håber, vi træffes i København. Vi vil lige bare se Aalborg først. Så når vi er i Herning, så tager jeg til en anden vej og går mod Aalborg, mens han går videre på den vej, der vi skal. Vi har blivet enige om, at vi skal nå København. Men hvem vil nå København først? Jeg tror, det var Ronald. Og hvis jeg, når jeg kommer til Aalborg, tænker, nå, jeg vil lige tage til Norge og se nogle bjerge. Det høres rigtig godt ud med nogle bjerge. Jeg vil se dem også bjergene. Så jeg tager færgen til Norge og ser på bjergene. Jeg ved ikke, om jeg nogen gang vil komme til København. Fordi der hele tiden, så vi tager nogen over for at se på nordlyset. Og så lige pludselig, så er han i København, men det er ikke jeg. Hvis vi nogen gang skal komme dit Gud vil, og har planlagt for vores liv, så må vi vandre sammen med ham. Og det der sker med Gud, det er, at det duer ikke, om jeg siger, at jeg vil til Aalborg, hvis han siger, at vi må til Vejle. Det er jeg helt nødt til, at give slip på min vilje, for at følge ham. For at komme dit, hvor han vil, at vi skal komme. Og i Johannes evangelium, jeg kan rigtig godt lide Johannes evangelium. Det jeg tror nok, det er en af de bøgerne, jeg i det sidste har læst mest i. Og i Johannes evangelium kapitel 8, det tror jeg også et af det mine favoritvers. 8. 32. Det kapitel snakker om lys, og det snakker om mørke, og det snakker om sandhed, og det snakker om løgn. I kapitel 8 har vi dem alle. Men i vers fra, vi kan læse fra vers 30. Men Jesus talte, kom mange i folkeskaren til tro på ham. Jesus taler til dem der, har kommet til tro på ham. Det er os. Vi har kommet til tro på ham. Og han siger til dem, hvis I holder fast ved mine ord, er virkelig mine discipler. Hvis I holder fast i Bibelen, i hans ord, så er virkelig hans discipler. Og da skal I lære sandheden at kende, og sandheden skal sætte jer fri. Hans ord, når vi lærer holde fast i den, så lader vi sandheden at kende, og i hans ord, så skal vi blive sat fri. Og så siger de, jamen sætter os fri. Afbrød de jødiske lederne ham, hvad mener du med det? Vi har jo aldrig været slaver af nogen. Vi er børn af Abraham. I dansker, vi har jo aldrig været slaver. Vi er nordmænd. Jeg tror, vi aldrig har været slaver. Jeg ved ikke, om vi har i historien. Sådan. Nå, vi har været slaver af Danmark. Ja, måske. Måske det er sandhed. Men vi kender ikke til, hvad det er at være slaver i det fysiske liv. Men jeg tror, vi kender det til herinde. For Jesus svarer så, det siger jeg jer, enhver som lever i synd er slaver af synden. Slaverne har ingen frihed og ingen retfærdighed. Og vi tænker rigtig nemt på, at enhver der lever i synd, jamen det er dem der ikke er kristne. Dem lever i synd. Og det gør dem så. Men hvad så med os? Hvad er så synd? Hvad er mørke? Hvad er løgn? Vi skal lige kigge lidt på det bagefter. Slaven har ingen frihed og ingen rettigheder. De kan når som helst blive sendt bort. Sønnen derimod hører til i familien, og det bliver han ved med at gøre. Hvis sønnen får sat jer fri, bliver I virkelig fri. Jeg tror, at det er muligt. For jeg tror, det var sådan, jeg levede dengang, jeg var 16 år og ønskede noget mere af Gud. Jeg tror, det er muligt at kende frelsens gave, og frelsens tro i sit liv, og komme til himlen, når livet her er over. Men jeg tror nok, hvis ikke der havde været noget inde i mig, hvis ikke Gud havde taget tag i mit liv, så tror jeg måske, at jeg havde kun haft frelsen, men ikke alt det andre af Gud også vil tilbe os og give os. Der er frihed til et helt liv i Gud. Der er frihed til frelse, ja, men der er så meget mere.
alle de tingene der kan holde oss i mørket. Det frihet fra det hele. Og det det vi må vokse litt efter litt og få til i. Og så har jeg også sett opp 2. Peters brev. Jeg vet ikke om jeg har lest de her bibelversene der stod i det lille tekst, men det har jeg. Det var 2. Peters brev, kapittel 1, og vers 19. Men vi er nu mer enn noensinne overbevist om sannheten i profetens ord, og gjør klokt i at verdsette dem som en lykt der viser vei gjennom mørket inntil Jesus kommer og hans strålelys opplyser jeres hjerte. Gjerde. Ja. Hold fast om profetens sannhet i profetens ord. I det norske så står det det profetiske ord. Hva det profetiske ord? Vi tenker jo at det ordet i det gamle testamentet forteller hva det skal skje i fremtiden. Og Jesus har også noen profetiske ord, han forteller hva det skal skje i endetiden. Og det profetiske ord. Det riktig. Men jeg tror også, hvis man skal se det virkelig, helt konkret, hva betyr profetisk ord? Profetisk betyr det der Gud taler. Det der i samsvar med det han taler. Og det står at vi skal holde fast ved profetisk ord. Og så skal det profetiske ord gjøre, bringe lys. Det skal være en lykt til oss. Og når lyset kommer inn, da vet vi hva der skjer. Da må mørket forsvinne. Der finnes ikke noe mørke i hele verden der kan stå seg mot lyset. Lyset er alltid sterkere. I går aftes, da alle andre var tatt i seng, så skulle jeg lige inn i køkkenet og finne noe. Og så kunne jeg ikke finne lysbryeren. Jeg kunne ikke finne hvor den var. Jeg kjente på veggene, og jeg kunne bare ikke finne den. Og jeg gikk bare gjennom det hele, og det var lige mørkt da. Tenkte jeg, men jeg må ha noe lys for å finne det jeg skal ha inne. Tenkte, hvor det lys? Det jo ikke noe lys. Vi ikke kan finne lysbryeren. Hvor det så lys? Jo, i køleskapet. Så jeg tog lige opp døren til køleskapet, for der kom det litt lys ut. Og så kunne jeg finne bryderen, så jeg kunne ta på lys. Men i det øyeblikket bare tog køleskapdøren lille grann opp, så ble ikke lyset inne i køleskapet. Det kom i hele rommet. Og det påvirket alt det var inne i rommet. Så jeg kunne se det der var der inne. Og kunne finne en lille lysbryder. Det var på veggen, med nesten samme farve som veggen. Men jeg kunne likevel finne den. Fordi det var kommet litt lys inn. Og lyset har en enorm kraft til å overvinne mørket. Og det er også sannheten. Sannheten i det her ord. Det har en enorm kraft til å komme inn og skabe en forandring i oss. Og så kan jeg ta på den første PowerPoint. Henrik. Ja, men det er godt å vite ditt navn. Jesus, da han gikk her på jorden, så hadde han en programerklæring. Du og det ord på dansk? Ja, en programerklæring. Bare det første, kun nummer ett. Den! Nå har jeg sett det hele, avslået hele hemmeligheten. Jeg håper ikke så det, men det går jo nok. Jesus hadde en programerklæring. Og jeg tar over her, går det ok? Det her er et blylodd. Og i Guds ord, så er blylodd et bilde på Guds standard. Det står om det i Amos 7, tror jeg, vers 9. Så står det at Gud har satt blyloddet som en standard. Og det er for ditt liv og for mitt liv. Og veldig ofte når vi kristne snakker om Guds standard i vårt liv, så tenker vi på at vi skal ikke gjøre det, vi skal ikke gjøre det, vi skal ikke gjøre det, vi skal gjøre det og gjøre det og gjøre det. For meg så betyr det egentlig noe annet. Det betyr at Guds standard for mitt liv er at jeg skal leve i fred. At jeg skal leve i glede. At jeg skal leve i helhet. At jeg skal få leve og være den Gud har kalt meg og skapt meg til å være. At jeg hver eneste dag kan utfylle alt det Gud har tenkt at jeg skal gjøre. Det er hans blylodd i mitt liv. Og når jeg lever i det, da er det lige meget hva jeg skal gjøre og ikke gjøre. Da har jeg ikke lyst til å gå ut og bare drikke meg helt dritings og bare bli helt full av øl og vin og det hele. Det har jeg bare ikke lyst til. Det er ikke et problem for meg. For det Guds standard i mitt liv, den er alt det her gode tingene jeg gjerne vil ha. Og så har han givet oss disse bokserne her. Det er da deg og meg. Lykkelige mennesker. Så har han givet oss disse bokserne der glede og fred og alle gavene og talentene han har givet oss. Og så starter vi å bygge vårt liv.
Og her er kun et bilde at vi bygger vårt liv med pappesker, med bokser. Og så har vi nummer to. Og så tar vi livet og retter oss efter den standarden han har. Det blir landet Gud har i vårt liv. Og han tjekker, måske han har Bibelen og tjekker, ja. Men vi kan da se, der ser ting på litt avstand. At nu så ser det ikke riktig godt ut. Gør du det? Nej. Og for de aller fleste mennesker, og jeg har mødt mennesker, der har oplevet rigtig svære ting i sin liv. I tidlige livet måske, så forældrene skilt sig, og de har oplevet at være et sted her og et sted der. Nogle har oplevet misbrug, voldtægt, incest. Nogle vokser op i hjem med masse alkoholisme. Jeg har ikke oplevet det. Og min konklusion har måske været, at jeg har været en nem bytte for djævelen. Han har ikke behøvet at bruge sådan ting for mig, for at få mig udenfor og få et skakkørt liv. Og jeg har læst en ting, der virkelig har hjulpet mig at forstå, hvordan mit liv indvendigt kunne føles så mørkt. Når jeg voksede op i en familie, hvor jeg havde mor, jeg havde far, jeg havde to søsken, jeg havde det godt. Og i dag som en voksen, så forstår jeg, at mine forældre virkelig elskede mig, og det gjorde alt de kunne for, at jeg skulle have det godt. Det tog mig til kirke, min mor var søndagsskolelærer. Jeg har rigtig haft en god familie. Og der virker det så, nå, men hvorfor? Det har jo alle forudsætninger for at have et rigtig godt liv. Og at ikke være skadet og såret indvendigt. Men så ved vi jo, at ting, der sker i livet, påvirker os. Og jeg har oplevet, at der er små hændelser. En hændelse med min lærer, da jeg var i 12 år gammel. Der virkelig øler noget i mit liv. Der gjorde, at jeg tænkte, at jeg kan aldrig gøre noget, der er godt nok for nogle mennesker. Og jeg bruger at fortælle den historie for at illustrere, hvor hurtigt djævelen prøver at tage tag og komme ind i vores liv. Vi skal jo have en prøve i norsk. En vigtig, i 12 år gammel, så var det en af de største prøverne og tester, vi havde haft. Og jeg var en dygtig elev, og min lærer, han vidste det. Og jeg brugte hele tiden, og jeg var den sidste gang ind den her prøve. Og så tog han lige, og så kiggede han gennem. Han var en rigtig hyggelig mand, en god lærer, og kiggede gennem. Og så skal man have et substantiv, det kender I. En far, den faren, flere farer, de farene. Jeg ved ikke, hvordan det lyder på dansk. Men det er der ikke rigtig måde at gøre det på norsk, når man skal bøje et substantiv. Det er en far, den faren, flere fædre, de fædrene. Men jeg har ikke gjort den der. Jeg har gjort det forkert. Den lille ting. Alt andet var korrekt i hele prøven. Og så tager han den her op. Så går han gennem. Nå, men det er godt, det er godt. Og så kommer han til den her. Og så siger han, Susanne, jeg havde ikke ventet en sådan fejl af dig. Og der sker der noget ind i mig. Der kom det som en pil bare lige ret ind. Og så sagde uanset om jeg gør det næsten rigtig helt godt, så er det ikke godt nok for mennesker. Og så udviklede det sig til at blive noget, hvor jeg blev sådan perfektionist. Hvor jeg hele tiden... Og det er da en bitte lille ting. Og så tænker jeg, gode Gud, hvad så med den menneske, der virkelig oplevet svære ting? Virkelig oplevet svære ting. Men så oplever jeg, at Gud siger, men jeg står jo her for jer alle sammen. Og han er altid nok. Og de her tingene er med på, at vi gør og bygger den ting. Vi tror, vi bygger i samsvar med Gud. Jeg tænkte, det er en sandhed om mig. At Susanne, hun kan aldrig gøre ting. Hej, og tak fordi at du har været med og set på de TV-udsendelser, som vi sender her fra Midtjylland Frikirke. Ønsker du at vide mere om os, så kan du gå ind på vores hjemmeside. Det er www.mjfk.dk. Der kan du læse mere om os, du kan se hvad vi laver, du kan se billeder, du kan se videoer fra de tidligere udsendelser, som vi har sendt. Du kan sende spørgsmål, hvis du har spørgsmål eller kommentarer til de ting, vi sender. Vi har også gudstjeneste klokken 10 hver søndag. Så har du mulighed, så kom gjerne indom, det er uforpligtende, og du har fuldt lov til at bare komme og kigge. Helt til sidst vil jeg bare lige bruge nogle få minutter og fortælle lidt om, hvorfor det er, vi laver de ting, vi laver.
ting der er den at vi har fått oppleve dette her med Jesus, at det er mer enn kun religion. Vi har ikke kirke kun fordi at det er en fin ting at gjøre. Vi har kirke, og vi forkynner de ting vi gjør. Vi gjør de ting vi gjør, fordi vi har opplevd at Jesus han er virkelig, og at han kan forvandle menneskers liv. Han kan tilgi synd, han kan helbrede sykdommer, han kan sette mennesker fri fra ting som pleier dem. Og vi tror, som Bibelen sier, at Jesus Kristus han er i går og i dag den samme, ja, til evig tid. Jeg tror de aller fleste dansker, vi vet godt at det finnes et eller annet der ude. Måske du ikke har helt ord på hva det er for noe. Noen kaller det for en eller annen kraft, en universal kraft. Noen kaller det for Gud. Man har mange forskjellige navn, men jeg tror de fleste dansker i dag, vi tror på noe. Vi vet ikke helt hva det er, men det må være mer mellom himmel og jord enn de fleste andre steder. Og vi tror at tingene henger sammen sånn som Gud har åpenbart dem i sitt ord. Og derfor tror vi også at Jesus er den viktigste personen som noen gang har levd. For deg så er Jesus den viktigste personen. Og måske spør du deg, men hvorfor i all verden er Jesus så viktig? Jeg vet godt at han har satt sitt preg på historien, men hvorfor er Jesus så viktig for meg? Det er fordi at Jesus han var ikke kun et alminnelig menneske. Når Jesus ble født, så var det profetert hvor han skulle bli født. Det var profetert hvilken slekt han skulle komme fra. Det var profetert at han som lille barn måtte flykte til Egypt. Det var profetert at han skulle forrådes av de nærmeste. Det var til og med profetert hvor mange penger han skulle bli forrådt for. Og det finnes flere hundre sådanne spesifikke profetier om Jesus, som egentlig bare bekrefter at Jesus han var ingen alminnelig menneske. Bibelen sier at Jesus var 100% Gud, men han var også 100% menneske. Fysisk sett så er ikke det mulig, men det er mange ting som Gud kan som ikke er mulig i vår fysiske verden. Vi har opplevd at mennesker blir helbredet. Det er ting som ikke måske er fysisk mulig, men Gud kan helbrede mennesker, selv om det måske kan virke fysisk umulig. Og derfor tror vi også at tingene er sånn som det står i Bibelen, selv om det måske ikke alltid gir mening rent fysisk, selv om vi måske ikke kan forklare rent fysisk hvordan det kunne være at Jesus ble født av en jomfru. Men vi tror det fordi Bibelen sier det, og fordi vi tror den er Guds ord. Og tingen er den at Bibelen sier at grunnen til at Jesus kom her til jorden, det var nemlig for å redde deg og meg. Johannes 3,16, meget kjent vers, det blir kalt den lille Bibel, der står det at for så høyt elsket Gud verden, at han ga sin sønn, den enbårne, for at enhver som tror på ham, ikke skal fortabes, men ha evig liv. Bibelen sier at Gud sendte Jesus for å redde deg og meg ifra fortabelse. Så kan du måske spørre, ja, men hvorfor i all verden behøver jeg at reddes ifra fortabelse? Jeg er da et godt menneske. Jeg har ikke vært slem. Og måske sammenlignet med din nabo, så er du måske et godt menneske. Tingen er bare den at den dagen når vi skal dø, den dagen når vi skal fremstilles foran Gud og avlegge regnskap for hvordan vi har levd her på jorden, så kommer ikke Gud til å sammenligne deg med naboen. Han kommer heller ikke til å sammenligne deg med moder Teresa. Da kommer han til å sammenligne deg med hans egen standard, som Bibelen kaller de 10 bud. Du kender måske de 10 bud. De fleste av oss kender budene som for eksempel man skal ikke stjele, man skal ikke lyve, man skal ikke begå drap. Flere av de 10 bud kjenner vi. Problemet med disse 10 bud, det er at hvis vi skal være helt ærlige, så må vi innrømme at vi har ikke alltid klart å holde dem. Hvis jeg spør deg, har du noen gang fortalt en løgn? Hvis du skal være ærlig, så tror jeg du må innrømme, ja, men det har jeg dessverre. Jeg har fortalt en løgn. Måske ikke det var en stor løgn, men om det var en hvit eller sort løgn, spiller egentlig ikke rolle. Vi må være ærlige. Vi har ikke formått å leve hele livet uten å fortelle en løgn.
Jesus han sier at hvis du kun ser på en kvinne med begjær, så har du begått otukt med henne i ditt hjerte, vært otro. Og hvis jeg spør deg, men har du noen gang sett på en annen kvinne med begjær? Hvis du skal være ærlig, så tror jeg du må innrømme, som alle andre mennesker, ja, men det har vi. Tingen er den at Gud han ser dine tanker lige så tydelig som det vi mennesker ser hva du gjør, rent faktisk fysisk gjør. Fordi han, for han så ser dine tanker lige tydelige. Derfor sier Jesus også at om du kun hater noen, så er det det samme som mord i Guds øyne. Fordi han ser ditt hat lige så tydelig som det vi ser når ditt hat kommer til uttrykk overfor en annen person. Og tingen er den at når vi ser på disse ti bud, det vi egentlig oppdager, det er at vi mennesker, vi formår ikke å leve opp til denne standard. Vi formår ikke å leve et helt liv uten å lyve, uten å stjele. Og et godt spørsmål det er jo, hvor mange ganger må jeg lyve før jeg en løgner? Man kan stille et annet spørsmål. Hvor mange ganger må jeg begå drap før jeg en morder? Hvor mange ganger må jeg være utro før jeg rent faktisk utro? Vi vet det godt, en gang nok. Og derfor det Gud sendte Jesus. Det var fordi han visste at vi mennesker, vi vil aldri kunne klare å leve opp til hans standard for hellighet. Vi vil aldri kunne klare å leve opp til disse her ti bud. Men Gud han elsker oss, selv om vi ikke perfekte, selv om ikke vi fullkomne, så elsket Gud oss, og han ønsket ikke at vi skulle fortabes. Derfor sendte han sin egen sønn Jesus. Det var ikke det at Gud sendte Jesus uden at Jesus selv ville. Nei, Jesus han ville selv. Han var villig til å ta den straff som du fortjener for de forkerte ting som du har gjort. Den var han villig til å ta på seg. Så kan du si, ja, men jeg har ikke gjort noen store synder. Hvorfor fortjener jeg fortabelse for det? Man kan se det på en annen måte. Hvis jeg forteller en løgn til en lille pige, så har ikke den løgn den helt store konsekvens. Forteller jeg løgn til min kone, så blir konsekvensen måske litt større. Forteller jeg en løgn til min arbeidsgiver, så mister jeg måske arbeidet. Forteller jeg en løgn til myndighetene, så blir jeg måske satt i fengsel. Samme overtredelse, men fordi graden av autoritet steg, så steg også straffen. Gud, han den høyeste autoritet. Og når vi synder, så det mennesker som blir såret. Men det aller mest alvorlige, det at vi bruker vår frie vilje til å gå imot Gud. Vi sårer Gud med våre overtredelser. Det det mest alvorlige. Stadigvæk så elsker Gud oss, og han ønsker ikke at vi skal fortabes. Derfor sendte han Jesus til å ta den straff som du og jeg fortjente. Han var Guds løsning. Jesus sier om seg selv at jeg veien, sannheten og livet. Ingen kommer til Faderen uden ved meg. Du kan få oppleve i deg at få kontakt med Gud. Du kan få oppleve at dette med Gud ikke kun bud og regler, ikke kun religion. Og den eneste måten som du kan få oppleve det gjennom Jesus Kristus. Ved at du inviterer ham til å bli din Herre, din frelser. Bibelen sier at om vi bekjenner vår synd for ham, gjør ham til Herre, så vil han tilgi oss. Og så kan vi få oppleve at dette med Gud, at det faktisk noe som virkelig.